Aiskylos. Orestien. 1. Agamemnon. Da den trojanske fyrstesønn Paris på et besøk i Sparta hadde forlokket kong Menelaos' hustru Helena og bortført henne til Troja, samlet Menelaos' bror Agamemnon fyrster fra hele Hellas til et hevntog. Men hans flåte ble lenge liggende værfast i Avlis. Spåmannen Kalkas forkynte at gudinnen Artemis var fortørnet fordi Agamemnon hadde felt en hjort i hennes hellige lund, og at hun kunne forsones dersom kongen offret til henne sin datter Ifigenia. Han sendte da det bud til sin hustru Clytemnestra, at hun skulle sende Ifigenia til Avlis, hvor hun skulle formeles med hærens tapreste helt Akilleus. Ifigenia kom og ble offret, og flåten fikk bør. Men Clytemnestra ble opprørt over datterens skjebne, og i kongens fravær innlot hun seg med hans fetter og dødsfiende Aigistos. Efter 10 års beleiring ble Troja ødelagt, og da tragedien begynner, er Agamemnon på hjemveien til Argos som seierherre. Personene. Agamemnon, konge i Argos. Clytemnestra, hans hustru. Aigistos, Agamemnons fetter. Kassandra, en trojansk kongedatter. En vaktmann, en herold, et bud, kor av oldinger.